Video 15 del 8. Hvordan er malt denne stranden solnedgang og måne? Jeg bruker en hvit å male sirkelen av månen. Jeg blander magen ta med koboltblå og maler havet. Jeg bruker den samme fargen på solen for å male sollysrefleksjoner på vannet. Jeg maler lilla farge rundt sentrum av sola refleksjoner. Vannet bølger blir mørkere i front. Denne leksjonen fortsetter i del 9.